Før du får se Linnea på kontinentet. Hallo, jeg er dronning Elisabeth den andre. Det var da et skjønt lite hem, du. Og underveis så dukker det opp mange spørsmål. Ja. Hva skjer hvis man ikke har med billett på toget, og at man ikke har penger til å kjøpe billett på toget? I'm your father. I'm your father. Den avbryter tida. Og da håper jeg at vi ses snart.